Hvorfor skal du dog reise bort? Hvorfor ikke være hos oss? Du, mine øynes lyst og mitt hjertes stolthet. Hvor vil jeg ikke savne deg? Min lille Camilla, så langt borte iblant fremmede. Camilla? Jeg oppgir ikke den søte tanke at Gud har bestemt deg en lys fremtid. Og at du har godt av å lære deg fruen Timmer Neteter Christiania. Jeg behøver ikke gi deg moralske formaninger. Det vet jeg gudskjelov. Jeg kjenner dine grunnsetninger og dine uskyld. Må Gud ledsage og bevare deg. Og gi meg den glede å se deg frisk og lykkelig. Og at du blir min alderdomstrøst. Camilla og hennes far sto hverandre svært nær. Nikolai Wergeland var umåtelig stolt av sin vakre og begavede datter. Han sørget for at hun fikk skolegang og leste selv med henne når hun var hjemme. Camilla skulle bli språkmektig og kunnskapsrik. Hun skulle lære å spille piano og gitar. Hun skulle kunne synge, tegne og male. Det meste av skolegangen fikk hun ved henne utdannet skole i Christiansfeld i Slesvig. Siden sørget faren for at hun fikk langvarig opphold i Christiania hos bekjente av familien, en familien Herre. Det var her hos Herre at hun møtte familiens omgangsvenn og huslærer, Johann Sebastian Welhaven. Han var da teologistudent, var regnet som byens vakreste mann, var arrogant og vittig, god til å tegne, glad i å synge, og dertil beundret av alle for sin evne til å deklamere.